I Amerika bor det en dame som har mange gode minner fra Lysøen, både som barn og voksen. Ole var hennes bestefar. Hun datter av Ole og Saras datter Olea. Hun heter Sylvia Bull Curtis, og vi helst på i huset der Ole og Sara bodde i staten Maine. Sylvia, vi ba fortelle oss litt om barndommen sin på Lysøen. You can't believe what a perfectly wonderful place it was for a young child. Du sier at Lysøen var et fantastisk sted å være barn. Det var som å ha sitt eget kongerike. Det lå jo nok så isolert. Posten kom med båt fra Bergen to ganger i uka. Dessuten var det mye der som minnet om den tida besteforeldrene og mora hadde bodd der. Så mange minner av min grandfather og min mor og min... Hennes mor, Olea, husker Sylvia nesten ikke. For hun var bare 3 år da mora død. Men hun har hørt mange historier om henne. Da Olea var liten og var på Lysøen sammen med faren sin, Ole, pleide han å ta henne i hånda og løpe rundt øya med henne så hun skulle få se alt det spennende som var der. Og han løp så fort at Oleas føtter ikke nådde bakken en gang, så hun nærmest fløy gjennom lufta. Would just come off the ground and she would be flying through the air. Sylvia har tatt vare på mange av de tingene hun hadde som barn på Lysøen. For instance, you have a very special doll, don't you? Yes. It's been my pleasure to take care of things that belong to my family. I have many things now in Connecticut in my home there. Among them a doll that I got when I was very little. Denne dukka fikk jeg som liten pike, og har hatt den med seg overalt hvor hun har reist. Lua hun har på hodet har vært Sylvias. And her name is Susie because she came from Switzerland. This ring is special. It has Denne ringen laget av diamanter fra Oles fiolinbue. The Duke of Devonshire. And he had them in his violin bow. Yes, I know. And after his death, they were taken out of the violin. It's very beautiful. And this brooch that I'm wearing belonged to Sara. Denne medaljongen tilhørte Sara. Den har Oles forbokstaver og bilder av en sjøl på baksida. Yes. This was a gift. That's beautiful. I dette huset ble Olea født, og her døde hun. She was born here in 1871, and she also died here. Ole Bull and Sarah lived here for about a year. Ole og Sara bodde der i cirka 1 år. I dag er det Sylvia som eier huset. They mingled in with the people and everybody in... Det ligger i en liten landsby, men Ole og Sara kom godt overens med innbyggerne. Alle sammen var glad for å ha Ole som nabo. Han pleide å ha konserter for dem. Og en gang inviterte han hele byen til et sted som heter Gully Oven og spilt for dem. Ole likte jo å spille på de merkeligste steder. På loftet fant vi en reisekiste som har tilhørt Ole. Og nedi der lå et av hans konsertkostymer, akkurat slik som han selv hadde lagt det ned for over 100 år siden. Jeg kunne ikke dy meg, så jeg stilte meg opp og spilte i Gully Oven jeg også.